Nils Kristen, vi har jobbet mye med industripolitikk. Kan ikke du fortelle noe av det vi har jobbet med til landsmøtet? Vi synes det skikkelig inspirerende at vi nå får en enda mer slagkraftig nærings- og industripolitikk. For det første så tar vi her læring av vår egen historie med risikoavlastning som har bidratt til investeringer offshore. Og vi løfter den tankegangen og inn i ny industri og i bioøkonomi. For det andre så det sånn at vi ser at vi kan skape Enova til å bli enda mer næringsvennlig for utvikling av arbeidsplasser, teknologi og industri i Norge. For vi i Arbeiderpartiet, vi vet at en ekte industrisatsing, en skikkelig omstilling, den kan ikke bare importeres, den må tvert imot utvikles. Og for det tredje, og dette avgjørende. Vi har reist rundt, og vi møter arbeidsfolk, bedrifter, med gode ideer som klare til gjennomføring, men som dessverre ikke blir gjennomført, fordi det mangler kapital. Derfor så får vi nå med utvalget et framtidsrettet, solid industrifond for de større industrielle satsingene. Og hvorfor dette så viktig for samfunnet? Arbeidsplasser i alle deler av landet, betydelige verdier for velferdsstaten vår, den samla nytten av framtidsrettet, forsterket og stadig renere industri, den så stor. Tenk eksempelvis på skog. Ved videreforedling så kan vi skape 10 ganger så høye verdier ved industrialisering i Norge som en ren råvareeksport av tømre. 10 ganger. Så avslutningsvis, Arbeiderpartiets industriminister Finn Lie, han oppsummerte dette så godt. Det en kamp i et hvert samfunn, også i det norske, mellom dem som tror på fellesskapet og dem som mer opptatt av personlig vinning. Det en kamp, og den kampen ønsker jeg å delta i så lenge jeg puster.